Willkommen zu meinem Kanal, an meinem Lieblingskanal. Auf jeden Fall der Lukas gekommen. Hey, oder wir haben okay, das gibt es ein Tiny Challenge. Ja. Und erst gibt es der mal Kelly's Katana. Wir sind getan und wir kennen das Gebiss der mal. Okay. Der ist Katana. Merkel Lukas in Logo auf YouTube. Ja, kosten wir denn? Welchen war denn dein Logo, Lukas? Ich muss mal checken. Okay, wir wollen mal checken. Okay, nu ska vi ta en. Okej, nu vill vi få klar och ska vi glöka. Men vi har ju blyant, men vi glömde att hämta det. Okej, nu får vi blyant. Vi får vårt pass nu. Okej. Och nu ska vi starta. Det ska starta om 3, 2, 1, go. Och vi ser er guys in a second. Nu går det lite. Låt oss se hur de arbetar. Se hvordan de jobber, de er helt, oh my god, de er helt skikkelig, oi, de jobber så hardt, de er så ready to do this. Min er styggen. Min er styggen. Well. Jeg får ikke se hva det lager med dere pikser i hvert fall. Ok, nå må jeg bare legge kameraet tilbake. Her. Tilbake her, ja. Yeah. Nå går tid, ja. Ok, her. Nå det ferdig. Ok, hvem vil begynne å vise oss først? Ok, la oss se det. Mine stykker. Jeg lover da. Ikke verst. Det er bare en problem. This looking shit. Nei, bare tuller, men. Hva er det smartere? Hva er det der, liksom? Jeg glider deg. Det er disset. Ok, vi får se tur. Waka. Ikke verst. Litt vanskelig å velge. Vel, du kan score. Ja. Men. Vi må vente på han, ja. Se hvordan vi velger nå. Ok, det var skikkelig igjen, men det kan bare bli en vinner. Og det var... Wilfred! Bra kamp! Stig! Sjokk dere, og vi gjør det nettopp! Aaaaaah! Det er god. Vi har friends nå, yeah! Nå er det Willi sin tur å velge. Åh, jeg må hente deg. Jesus. Nå skal Willi sitte på den tonen. Donald Duck! Nå skal Willi. Donald Duck! Alright, vi skal bli på den tonen. Yeah! Let's begin. Det er Lukas. Nei, men hva er Lukas? Nei. Og så ser dere ned på Lukas, den skummeleste Lukasen i verden. Ingen som liker han. Ikke noen sett han. Eller noen ser han. Ser han ikke på meg? Hva? Ser han på meg? Nei! Hva er det med det? Har du også lagt sånn øy? Oi. Ok, og vent på en håndtekke unna min tone! Ja, men han skal sitte her da! Ja, det er blå, sier du! Vil du sitt. Ok. Jeg kan se når Steven gjør først. Ok, her er det. Okej, vem var det då? Bara tjejna! Tjejna bara! Jag kommer att klippa!
Ja, kom igjen, kom igjen! Bra! Han må ha noe å si! Loki is dead. New York City. Ok, det går sin tur nå. Hva er ditt forslag nå? Ok, nå skal jeg sitte. Steven, jeg skal sitte. Jeg vet at du kommer til å si at du vil få vann her nå. Ok, hva skal du si? Nå er det jeg som skal sitte. Det er min tur! My balls! Ok, nå skal jeg ta en pølse med brød med ninjasvarm. Ok, pølse med brød med ninjasvarm? What the fuck? Ok. Men jeg har lov å sitte på den imens. Ja, det har du. Yeah! Han er ikke kongen der! Ikke lov å se! Ja, Jesus! Ok, wow! Og ingen skal ja, for du ikke lage en pølse som ser ut som en dikk, min fred! Du prøvde deg! Du ser på ham! Nei, jeg står på deg! Jeg står på ham, jeg! Ok, dette er den bæ... Det er pølsen! Nå må vi ikke tegn! What the fuck? Hvorfor tegn deg? Du pølser på egentlig sånn. Vi liker deg det. Jesus! Og egentlig skal jeg kalle en bysk. Det er bare på ditt hjerte! What the fuck? Ja. Ok, dette blir fanns første tegning. Sånn, du vet at du vil prøve vinne, Steven. Det vet du! Jeg ser det også. Lukas! Jeg visste det! Jeg er synsk, Lukas! Jeg er synsk! Oi, Steven, kult sverd! Ja, særlig, Lukas! Ja, jeg er synsk! Det er snart farlige. Hello, Steven. Hello. Og Willi Fasene. Og det er Willi Sønn. Ok, det var visst han. Så han var kule. Willi, hva skal din hobby være når det går sjette? Arbeid. Fotball. Hva skal det? Kanskje YouTube eller... Ok, min er ferdig! Snart meg. Okay. Oh, nei, jeg glemte noe fot. Vi er ferdig, vi er ferdig! Min er litt stikke. Min er enda stikkere. Ok, jeg finner leien. Så er min. Ok, jeg kom til å ta det var. Jeg vinner kanskje. Jackpot pølse. Jeg er så forklart. Det er pølsefunnet. Det er litt senere på ketchup. Det er sånn stykke. Og her er bare sånn der brandebål. Og her er en pølsesfase som en dikk. Og det er ikke tisj. Det er en skille flamme. Så ja. Min dør. Ok. Ok, jeg forklarer litt. Det der svarte jeg stekte pølse litt med sånn hotdog. Og det der. Det er litt akutt når han fikk da svarte sitt. Han var litt sånn dum i hovedet. Og det der kreppte kjekk. Sånn. Ok. Ikke gutt. Den som vinner han. Steven. Just kidding, begge to. Begge! Jeg er helt enig med folk. Au! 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 Au!
hadde for i dag. Så ha det! Ok, bare vent. Skriv noen i kommentarfeltet. Vi skal lage en ny. Hva dere vil ha det vi skal gjøre? Skriv det! Ellers jeg kommer til å tre. Jeg kommer find you. And I'm gonna kill you. Oh, you're shit. Send det i kommentarfeltet nære deg. Ja, ja, gjør det. I'm gonna find you. I'm gonna kill you. What the fuck? Okay, jammer det. Bye bye. See ya. Yeah.